Tusen takk. Da vi over på neste hovedspørsmål, og det det Bjørnar Moxnes som skal stille. Og mens Bjørnar Moxnes går opp, så får vi gratulere ham med valget, for det sannsynligvis hans siste bystyremøte på en liten stund. Hvis vi etterpå vedtar at han får permisjon. Det får vi se på. Vær så god, Bjørnar Moxnes. Jeg tror et flertall vil bli kvitt meg, så det går nok bra. Satser på. Ordfører, politiets planlagte beredskapssenter på Taraldrud, det vil ligge nært mange skoler og barnehager. Omkring 4000 barnehagebarn og skolebarn vil vokse opp og høre lyden av krig og konflikt på dagtid, i barnehagen eller i skolegården og etter skoletid. Det vil bli mellom 3000 til 10000 skudd per dag, i hvert fall vil det si skudd hvert tredje sekund, fra 7 om morgenen til 7 om kvelden. Det vil også ramme bruken av skogen og områdene rundt på dag og ettermiddag. Det blir umulig for barnehagebarna å sove ute på dagtid. Det vil også bli umulig for skolebarna å ha uteskole. Det innbyggerne ikke får svar på fra myndighetene, fra regjeringen, det er hva som de beregnede støyverdiene som ligger til grunn for reguleringsplanen for beredskapssenteret på Taraldrud. Jeg lurer på om byrådet, ordføreren, hvem det skulle være, vil jobbe for å få tak i hva som de beregnede støyverdiene som ligger til grunn for reguleringsplanen, og også sikre at det utarbeides tilfredsstillende dokumentasjon av nåværende og fremtidig støysituasjon for innbyggerne på Bjørndal. Og da det byråd Hanna Markussen som ønsker å svare på det. Vær så god. Ja, ordfører, da vi først begynner med å gratulere representanten Moxnes med stortingsvalget. Ja, vi er veldig opptatt av situasjonen for innbyggerne. Det gjelder jo særlig våre innbyggere på Bjørndal, for Oslos del, som vil bli berørt av dette beredskapssenteret. Og hvilke utfordringer de vil blant annet få med støy. Derfor har vi i tillegg til vår høringsuttalelse, hvor vi påpekte nettopp disse tingene, også hatt først et møte med departementet som vi har bedt om selv, og ikke minst også samarbeidet med ordførerne i henholdsvis Oppegård og Ski. Og også da hatt møte med både statsråd for Justisdepartementet og kommunal- og moderniseringsdepartementet, pluss politiet og flere aktører, hvor disse problemstillingene ble tatt på. Noe av det jeg vekla mest var nettopp det at innbyggerne trenger å vite konkrete beregninger der de bor. Fordi at man har gått ut med noe støyberegninger, og særlig etter man også kom inn i disse ekstra forslagene på støyreduserende tiltak. Men det er klart at støyen vil oppleves ulikt ut fra hvor man er plassert i forhold til dette nye beredskapssenteret. Så en av de tingene jeg vekla sterkt var nettopp det at de trenger gode beregninger konkret på den enkelte barnehagen, den enkelte skole. Dette vil jeg selvfølgelig følge opp, og ikke minst også følge opp dette i samarbeid med ordførerne i de to andre kommunene, fordi jeg tror det er viktig at kommunen, de tre kommunene her, står sammen om å ivareta behovene til våre innbyggere på en best mulig måte. Bjørnar Moxnes til tilleggsspørsmål. Vær så god. Ja, nå ligger også Bjørndal høyere i terrenget, så de vil jo trolig få mer støy også enn innbyggerne i Akershus-kommunene. Det de har fått til i Oppegård kommune, de har utarbeidet kart som viser punktverdier for støy. For skoler, barnehager og utsatte boliger. Kan byrådet be om å få tilsvarende kart som da viser altså punktverdiene for støy på de berørte skoler, barnehager og boligområder på Bjørndal? Det er en konkret innsats for innbyggerne i Oslo sør. Byråd Markussen, vær så god. Ja, ordfører, det er et veldig godt innspill og veldig tråd med det jeg allerede har bedt staten om i forbindelse med dette. Og det er klart det å nettopp få gode støyberegninger for våre innbyggere lokalt er noe som jeg vil forfølge videre i arbeidet med nytt beredskapssenter. Tusen takk. Da vi på nytt hovedspørsmål, og det det Espen Opphaug som skal stille. Vær så god.